President, jeg vil takke for debatten, som da i mindre grad handlet om arbeidstilsynet, og i større grad handlet om flere andre ting. Jeg er for øvrig interessert i å høre representanten Kolberg sin definisjon av i nærheten av lovlig. Altså i nærheten av lovlig. I min bok så er det sånn at enten er noe lovlig, eller så er det ulovlig. Og det er selvfølgelig verre å stjele en bil enn å stjele en tyggispakke, men begge deler er like fullt ulovlig. Og det er viktig å ha med seg. Det synes jeg er ganske overrasket. Det er like påfallende hver gang, synes jeg, hva som skjer med Arbeiderpartiet når de oppdager at deres egen karikatur ikke stemmer. For det er det som skjer, og det har skjedd flere ganger i løpet av denne sesjonen fra denne talerstolen, at Arbeiderpartiet oppdager at det skremmebildet de har tegnet opp av partiet Høyre, det stemmer ikke. Og det skjer i det øyeblikket de begynner å lese Høyres forslag. Og det skjer i det øyeblikket de begynner å høre på hva Høyre faktisk sier fra talerstolen. Jeg trodde Arbeiderpartiet hadde gode undersøkere og rådgivere som drev med opposisjonsresearch, men det har de åpenbart ikke, hvis representanten Kolberg først nå har oppdaget at Høyre i flere år konsekvent har jobbet for å styrke Arbeidstilsynet. Og når Arbeiderpartiet da oppdager at deres egen karikatur ikke stemmer, så flytter de seg videre og lager en ny karikatur. Det er to overordnede forskjeller mellom Arbeiderpartiet og Høyre i denne saken. Den ene dreier seg om måten å argumentere på. Det er ikke noe hemmelighet, og det er ingen grunn til å legge skjul på. Jeg er stolt av Høyres politikk for at vi ønsker et mer fleksibelt arbeidsliv. Vi tror for eksempel at mer fleksible turnusordninger vil gi flere heltidsstillinger. Vi tror at mer fleksible, altså mer midlertidige ansettelser vil gi flere en sjanse til å komme inn på arbeidslivet. Og vi tror at mer fleksibel beregning av overtid innenfor rammene vil gjøre hverdagen lettere for mange ansatte. Men vi forstår forskjellen på det å barbere seg og skjære av seg haken. Og Arbeiderpartiet argumenterer mot et skremmebilde som om vi skulle ha fritt fram av anarki i arbeidslivet. Og det er derfor det er så sjokkerende for Arbeiderpartiet hver gang Høyre sier at vi er selvfølgelig for at man skal ha et anstendig arbeidsliv og en bunnplanke. Høyre har ansvarlige, viktige, men moderate endringer innenfor dagens arbeidsmiljølov. Den andre forskjellen er at Høyre er et parti som lytter til alle. Vi hører på de ansatte. Vi hører på de ansattes organisasjoner. Vi hører faktisk på alle de ansattes organisasjoner, ikke bare en av dem. Arbeiderpartiet er jo på sitt verste ikke forkjempere for et trepartssamarbeid, men for et topartssamarbeid. Ja, for å sette litt på spissen kan man nesten si at det av og til ligner på en topersons samarbeid. Og hva er et illustrerende eksempel? Jo, nettopp ordningen med regionale verneombud. Er det et resultat av trepartssamarbeidet? Nei. På samme måte så lytter Arbeiderpartiet ikke til små og mellomstore bedrifter. De lytter ikke til de som skaper og opprettholder arbeidsplasser i Norge. Høyre lytter både til dem og til de som er med på å skape verdiene ved å jobbe der.